Velkommen til en ny vlogg på mine kanaler. Jeg har akkurat dusjet på å sette på en klesvask. Og skal ta litt selvbruning. Jeg tenkte at vi kan catche opp litt. Det går jo ikke. Hvis noen, skulle lure, så bruker jeg glødmos. I medium, den rosa, og så synes jeg det er mye lettere å spraye i ansiktet. Da bruker jeg den her. Skal pakke, for jeg skal til Skien i helga og møte Amelia og Andrea Litta. Så jeg tenkte at nå har jeg liksom hentet meg litt inn på jobb, kommet litt i gang med ting, så nå kan jeg begynne å filme igjen. Jeg gleder meg sykt til dette året, sånn jobbmessig. Og jeg er også veldig spent på hvordan dette året kommer til å bli. Sånn generelt. Ja. Nå skal jeg pakke litt. Og så lalle sove. Vi driver å se på en serie som heter Dopsik på Disney Plus. Som er veldig bra, så jeg liksom gleder meg til å gå og legge meg sånn at jeg kan se på litt serie. I dag har jeg en fotoshoot med en ambassadør, så nå skal jeg bare først jobbe litt, og så skal jeg opp dit og ta bilder. Og det er noe av det kuleste jeg gjør i jobben min, å fære rundt og prøve å lage kult innhold av alle de sinnssykt kule folkene vi jobber med. Så, today is a good day, it's Friday, og vi skal til Skien etterpå. Jeg har pakket med meg. Kosetøy, treningstøy og skiklær. Så får vi se om vi får brukt skien eller ikke. Så det blir veldig koselig å komme dit på besøk og, komme seg litt ut av Oslo. Jeg synes alltid det er digg å bare farte litt. Det blir veldig bra. Nå skal jeg jobbe litt, og så ses vi etterpå. Det blir ikke mer roadtrip enn det her. Pøls! Nei, vi har ikke fått brødstek glad. Har vi ikke? Å nei! Åh, Gud! Ostepølse med bacon. Kom da, Aven! Jeg sa det. Baconpølse med hotdog dressing. Det er så russetid for meg. Det synes jeg er veldig ekkel russetid. Jævlig med pølser i russetiden. Nei, det bare minnet om sånn, den tiden man var på byen, så stoppet vi alltid på Shell og kjøpte. Men pølser på byen er undervurdert. Nei. Ja, men altså, det kan jo ikke bli med sammen. Ja, ja, det er sant. Nå står jeg midt på. Ja. Jeg sitter fint her, faktisk. Jeg sitter bedre og bedre hvert minutt som du. 37 minutter. Koselig! Kjellingen til Sætra. Så sa trollet, å nei!
kjempesurt i magen min. Mm. Tusen takk for en jævlig god versjon. Tjokk og fint. Skal du se helt i bloggen? Nå har jeg vært og spilt paddel med Emily, Nora, Amalie og Solveig. Og er veldig sulten. Skal lage meg... Er det utsikter? Skal lage meg litt restenachos fra fredag. I dag er det søndag. Jeg skal ta en liten runde ned på Saks etterpå. Jeg måler det faktisk. Så der skulle jeg ta meg en liten løpbartur på mølla, bare for å få løsnet litt opp i leggene, fordi de er så støl etter gårdagens økt. Da øvde jeg litt på double unders og ja. Så jeg må bare løsne litt opp i de. Jeg har jo hatt en liten sånn runde med meg selv, fordi jeg har mistet litt sånn litt treningsglede den siste tida. Og det har jeg funnet ut nå. At det handler litt om at jeg har jo de siste 5 årene vært en del av crossfit-miljøet til en viss grad, fordi alle vennene mine har vært der. Så jeg liksom trent litt der, og trent litt på styrkerommet, trent litt sånn, og gjort liksom egentlig litt av alt. Danset litt, og vært litt på Barry's og gruppetimer og sånn. Og det jeg liksom funnet ut at det er jo styrketrening og studiotrening jeg kan best, eller det jeg liksom har mest glede av. Sånn, når jeg trener alene, men så har jeg liksom hatt så mye glede av å trene sosialt og med andre på CrossFit. Men så har det liksom blitt til at jeg bare har vært på CrossFit. Og hvis jeg da ikke har hatt noen å trene med, så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Så da har jeg liksom mistet litt av den treningsleden jeg alltid har hatt, når jeg ikke har hatt noen faste treningspartner å ha vært med. Fordi de som jeg før trente mye med, har enten flyttet eller... Ja. Så nå har jeg funnet ut at jeg må inn på treningssenter igjen. Studiotrening er det jeg kan. Det er der jeg får glede. Eller jeg får veldig mye glede av å trene sosialt på CrossFit. Men jeg kan liksom ikke være avhengig av å trene i lammen noen. Så når jeg finner ut at jeg skal skape min egen glede med å ikke være avhengig av noen andre når jeg skal på trening, men bare dra når det passer meg. Gjøre akkurat det jeg har lyst til å gjøre. Fokusere på det. For det som har liksom skjedd da, er jo at jeg har trent veldig mye mindre enn det jeg vanligvis har gjort. Jeg har aldri trent så lite som de siste månedene. Så har det liksom ikke helt gått opp for meg hva som er problemet mitt. Så nå har jeg altså meldt meg inn på Sats. Jeg har medlemskap i Bruce. Så det altså, er jo helt håpløs. Jeg kan gjennom Bruce egentlig trene hvor jeg vil. Men jeg har også meldt meg inn på Sats. Fordi det er det nærmeste hjemme. Så nå har jeg i hvert fall alt lagt til rette for at jeg skal ha de tingene tilgjengelige for at jeg skal klare å komme her på trening. Ja, nok om det. Jeg snakket jo om i den siste podden at jeg trenger meg mentaltrener. Og jeg tror egentlig fortsatt jeg trenger det. Jeg skal prøve først å bare komme litt inn i den identiteten jeg egentlig er på trening. Og det er jo å holde på styrkerommet. Det er der jeg får mest mestring, det er der jeg får mest godfølelse. Så nå skal jeg prøve å bare gjøre det. Og selvfølgelig var jeg litt på crossfit, jeg var litt på dans, og var litt på gruppeteam og sånn. Men jeg må liksom komme meg inn i den der styrkerutinen igjen. Så jeg trengte bare en liten sånn, hvem er jeg egentlig? Og det har jeg funnet ut av nå. Så, jeg er mega klar for 2022. Nachos er ferdig. Så, jeg håper dere også føler at dere liksom har startet på nytt. Jeg synes det er så sykt digg å ha et nytt år, en ny mandag, en ny, altså, at man får en sånn ny, fresh start innimellom, for da kan man liksom bare kaste bort det gamle og tenke sånn, alt det som ikke funket da, det har ingenting å si. Jeg tenkte jeg bare kunne vite litt siden sist dere var hjemme hos meg.
Så har jeg hatt et par oppgraderinger. Jeg har byttet blomster her. Ja, det var det. Og så når jeg tok ut juletreet, så synes jeg det ble så sykt tomt her. Jeg hadde jo en plante her, men jeg byttet den ut med en stor krukke med blomst. Og de så veldig brandfarlig ut, men de er ikke brandfarlig. Noen lykte. Og så skal jeg ha et stort speil her, tenkte jeg. Eller hva synes dere? Jeg tenkte egentlig at jeg skulle ha en stor lampe, men så fant jeg ingen lampe som passet her. Jeg har spurt alle vennene mine om hjelp, men nå spør jeg dere. What do you think? Pancakes, huh? Test ut crew. Her var det superfresht. Jeg skal skifte. Og så skal vi få boxing. Her tok han opp. Jeg fikk kjeft. Kanskje har du ikke tenkt å legge ut en vlog snart? Ja. Mm, jeg aner ikke hvordan kaffen er. Vann. Jeg er på vei til Frida, fordi vi visste ikke at vi skulle gå. Det blir gøy. Jeg har en sånn hårfølelse, men det er... Det var deilig! Er vi ikke deilig, nei? Det er langt. Det er det sykeste jeg har gjort. Det er klart! Jeg har jo kjøpt, herregud! Eller det er dinosaur. Det var oss, det var litt. Det var oss.